Ja, da du hjertelig, hjertelig velkommen til kveldens sending her på TV Visjon Norge. Ja, det lørdag, og det herlig. Da vi litt i feststemning, ikke sant? Og så det jo også sånn da at det påske, og i morgen så det da palmesøndag. Så ja, det mange som ser fram til noen herlige påskedager, ikke sant? Noen fridager. Og så skal vi altså få lov til å være med og feire da den store høytiden hvor Jesus Kristus hovedperson, hvor han altså var den som døde langfredagen, og så oppsto han igjen da påskedagen. Så det jo liksom den største kristne festen, må vi si da, med påsken. Ja, og så det sånn da at vi også midt inne i dette påskeofferet. Vi har altså innsamlingsaksjon nå denne uka før påske, og vi avslutter på mandag da. Og hjertelig, hjertelig takk til hver og en av dere som har vært med så langt. Og så håper vi at det noen som da ikke har slengt seg med enda, som benytter nå kvelden i kveld. Ja, og da når vi har innsamling, så det fordi at det et behov ute og går, ikke sant? Vi helt avhengig av at våre budsjetter, at de går opp, for vi har veldig mye på programmet som vi ønsker å gjennomføre, nettopp for at vi skal nå ut på best mulig måte med Guds ord til alt folket i Norge, utover i Skandinavia, og ja, også langt videre utover. Og da har vi altså oppfordret til å være med og gi et påskeoffer. Det spesielt 1000 kroner som vi har utfordret på. Og da det sånn at dette med påskeoffer, det er noe som har lange tradisjoner. Ikke sant? Det går jo tilbake til Israels folke da. Og det var jo sånn at de var i Egypten og led vondt der. Men så fikk de lov til å dra ut. Og så kom de til det lovede land. Men så var det veldig viktig da at de mintes hvordan Gud hadde fridd de ut fra Egyptens slaveri. Hvordan Gud førte de gjennom Røde Havet, ikke sant? Og når de var vel over, så kom altså havet og slukte hele den egyptiske hæren. Og det var noe som jeg merket meg her, jeg leste det for cirka en uke siden, at nå så har de da funnet i Røde Havet, så det dykkere som da har vært nede, og så har de funnet da veldig store deler av utrustningen til en hær. De har funnet vogner, de har funnet våpen. Veldig mye som klart vitner om at, ja, som Bibelen forteller om, at Egypternes hær, at den ble oppslukt da. Så ikke det at vi avhengige av det. Vi tror på Guds ord som det står. Men det var jo gjennom hele Israels historie, så har fortellingen om hvordan Gud fridde de ut fra egypterne, det har liksom vært den store fortellingen for jødene. Og det også den dag i dag. Og jødene, de har jo sin egen kalender, og de har sine markante fester og feiringer til minne om ting som skjedde i Guds ledelse av folket. Og da står det om det i 2. Mosebok i kapittel 23. Tre ganger om året skal du holde høytid for meg. Så i Israel så det tre store fester. Og den første, den hadde med påsken å gjøre. Det var påske.
det som på hebraisk da kalles for Pesha, og det betyr direkte da forbigang. Det var dødsengelen som der hvor de hadde smurt blod av lam, ikke sant, på dørstokken, der gikk dødsengelen forbi. Eller andre der hvor det ikke var smurt blod på dørstokken, der ble altså disse barna der ble de slått ned. Men det er altså en av den første festen da. Og så den andre, det er ukefesten. Og så den tredje store festen er jo den som vi kjenner veldig godt, som er løvhyttefesten. Og det som kjennetegner disse store festene, det var jo det at egentlig så var det innhøstingsfester. Sant? De hadde høsta inn av jordens grøde, og så skulle de da bære fram av denne første grøden, skulle de bære den fram for Herren da i tempelet. Og det var jo sånn at i påsken så skulle de dra opp til Jerusalem, så mange som kunne det, og så skulle de der være med og gi sitt offer. Og da står det her, da om denne påskehøytiden, den usyrede brøds høytid: du skal holde de usyrede brøds høytid. I 7 dager skal du spise usyret brød, slik som jeg har befalt deg, på den tid jeg har fastsatt i måneden Abib. For da drog de ut av Egypt. Og så står det: ingen må vise seg tomhendt for mitt åsyn. Så det var veldig viktig at de hadde et takkoffer å bære frem for Herren. Og det er det som du også inviteres til å være med på nå, her på Visjon Norge, å være med og gi et skikkelig påskeoffer, et takkoffer til Herren for Guds gode gaver, ikke sant, i første rekke for frelsens gave, det som skjedde med Jesus, at han ga sitt liv for oss alle, at han sto opp igjen og gir oss evig liv. Og så gir vi Gud takk, og så gir vi han ære. Det står om det, å ære Gud ved det offer som vi bærer frem. Ja, det er altså sånn at det er rett før vi går inn i påsken. Palmesøndag i morgen. Og så er det altså da fredag i påskeuka, langfredag. Og så kommer påskedagen. Ja, og så har vi torsdagen da til uka, ikke sant? Til minne om at nattværen ble innstiftet. Så det er også en viktig dag. Men nå tenker jeg liksom på dette med påske, og liksom tenker bare å trekke noen store linjer, det store perspektivet som vi kan anlegge på påsken. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men jeg synes det er veldig bra med noen sånne røde tråder, og så ha liksom noen sånne store perspektiver. Det er jo sånn at vel, skriften inneholder veldig mange sannheter, veldig mye stoff, og så er det veldig greit å kunne sortere det hele, og i alle fall se hva det er som er det viktigste. Og altså påske, ordet påske som kommer av det hebraiske Pesha, som altså betyr forbigang. Og det er viktig å få med seg. Det var det som var den store hendelsen som skjedde i den første påsken, rett før Israels folke skulle dra ut ifra Egypten og få sin frihet. At de skulle slakte påskelammet og smøre blod av påskelammet da på dørstolpene. Og der skulle dødsengelen gå forbi, eller så ville dødsengelen komme og slå ned alt førstefødt liv. Og så skjedde det som det var sagt. Og Israelsfolket fikk sin frihet, de fikk dra ut fra fangenskapet.
og kom til, til sitt land, til det lovede landet. Men det er særlig et perspektiv som jeg altså vil understreke da, og som det egentlig var en, eller er en engelsk biskop, en anglikansk biskop, en solid teolog, som han skrev en bok for noen få år siden om dette med, som hadde titelen «Hvordan Gud ble konge». Hvordan Gud ble konge, eller hvordan Jesus ble konge. For det er egentlig det som det dreier seg om i påsken. Det er en del av den store fortellingen om hvordan Jesus ble innsatt som konge. Og dette at Jesus er konge, det har vi vært innom ved ulike anledninger, ikke sant? Og sånn var det også da i morgen på Palmesøndag, når Jesus rir inn i Jerusalem, og han blir hyllet av folket. De roper sitt Hosianna, og de kaster ned sine palmegrener for hans føtter, og der hvor han rir frem på et esel. Og Jesus blir feiret og hyllet som konge. Og ja, og det han er konge, så det var riktig å hylle han, men vi vet hvordan det bare gikk noen dager, så snudde folk og de ropte sitt korsfest, korsfest, og korsfestet han da på langfredagen. Men påsken, det er egentlig fortellingen om Jesu tronbestigningsfest. Og det er litt sånn fint ord, litt uvant ord kanskje, dette med tronbestigningsfest. Og det refererer seg da til dette med innsettelse av en konge i Midtøsten og i landene der nede. I gammel tid, når en konge skulle innsettes, så var det noe av det største som en kunne være med på. Og da var det en veldig fest og feiring når den nye kongen da tok sete på sin regjeringsstol, sin kongestol. Og det som skjedde da, det var på en måte en spesiell liturgi for dette. Sånn var det også i Israel. Det var en veldig stor fest når de innsatte en ny konge, og det hadde liksom sin liturgi, sitt rituale, sin ordning da med denne innsettelsesfesten av en ny konge. Og det som skjer i påsken, sier denne engelske teologen da, er Jesu tronbestigningsfest, hvor Jesus blir løftet opp på korset, og det er der på korset at han seirer. Det er hans avmakt som på en måte seirer der, fordi han selv ydmyker seg og la ned sitt liv, så har altså Gud høyt opphøyd han og altså innsatt han som konge. Og vi finner forskjellige referanser til det i skriften. For eksempel da i 1. Korinterbrev i kapittel 15, et vers som jeg liker å henvise til, eller to vers, vers 24 og 25 der, hvor det står: «Deretter kommer enden når han, altså Jesus, overgir riket til Gud og Faderen, etter at han har tilintetgjort all makt og all myndighet og velde. For han skal herske som konge til han får lagt alle sine fiender under sine føtter. Og den siste fiende som blir tilintetgjort er døden.» Og dette minner også om et vers hos profeten Jesaja i kapittel 52 og vers 7, hvor det står: «Hvor fagre er på fjellene hans føtter, som kommer med gledesbud, som forkynner fred, og som bærer godt budskap, som forkynner frelse,
og som sier til Sion, din Gud regjerer, eller som det også står i noen oversettelser, din Gud er blitt konge. Gud, han var den ubestridte kongen i Israel. Vel, de hadde sine konger, store deler av sin historie. Men de styrte på vegne av Gud, som var den egentlige kongen, himmelkongen, som også den jordiske, jødiske kongen var underlagt. Og så er det da at denne engelske teologen viser hvordan Jesus gjennom hele sitt liv, og også da gjennom den siste uka, gjennom hans lidelse, hans død og oppstandelse, da blir gjort til konge og viser seg å være konge. Og at da i det Nye Testamentet, fortellingen om Jesus, så ser vi hvordan Jesus da tar over det som på en måte Gud Fader sto for i Det gamle testamentet. I Det gamle testamentet så står det om at Gud var folkets lege. I Det nye testamentet så viser Jesus at han er deres lege. Og noe av oppdagelsen eller åpenbaringen for den engelske teologen, det var det at han studerte nærmere på de forskjellige trosbekjennelsene. Og ja, vi kjenner til det er flere trosbekjennelser i kirka. Vi har den apostolske trosbekjennelsen, som er det mest vanlige og det mest kortfattet, om Fader, Sønn og Hellig Ånd. Og så har vi den nikenske trosbekjennelse, og vi har flere andre. Og disse trosbekjennelsene, de ble til i en kamptid hvor det var spørsmål om den rette lære. Og hvor gjennom disse trosbekjennelsene så kan vi se at de har hatt et oppgjør med ulike typer av vranglære. Men, og det var veldig bra, men det som han oppdaget da, var at disse trosbekjennelsene sier lite egentlig om Jesu liv, Jesu tjeneste. 3 år med tjeneste som han hadde da han vandret omkring og forkynte evangeliet om Guds rike, og hvor Jesus da helbredet de syke, hvor han reiste opp døde, hvor han kastet ut onde ånder. Men det er også en veldig viktig fortelling om Jesus, som gir oss veldig innsikt i hvem han egentlig var og er. Og gjennom alt dette som Jesus gjør, så viser han det at han var Guds sønn, at han var den som gjorde dette, fordi han da var Guds sønn, fordi han var utrustet med den hellige ånd, han var utrustet med Guds kraft, den himmelske kraften, og kunne gjøre de gjerningene. Og så er det egentlig det som det Nye Testamentet vil fortelle, hvordan Jesus da er den egentlige kongen. Og så skjer det også da gjennom den siste uka altså, av hans liv, så skjer denne tronbestigningen, og Jesus blir innsatt og lovprist som konge. Og så til slutt da, så står det at men når for alt har han lagt under, altså Gud lagt under hans føtter, under Jesu føtter, men når han sier at alt er underlagt ham, da er det klart at han som la alt under ham er unntatt. Men når alt er underlagt ham, da skal også sønnen selv underlegge seg ham som la alt under ham, for at Gud skal være alt i alle.
Altså når avslutningen kommer, så skal Jesus gi denne sin kongemakt som han regjerer med i dag, så skal han gi den tilbake til Gud Fader. Så det er et veldig viktig perspektiv å ha på evangeliene og på historien om Jesus, dette at han er konge. I det gamle testamentet så har vi alle messias-profetiene, ikke sant? Disse profetiene om messias, om den salvede kongen som da skulle komme. Og så kom han da i tidens fylde, så ble han født som et menneskebarn. Så kom han som sann Gud, men også som sant menneske. Og så er han da altså denne kongen. Og ja, det sier noe om den makt som Jesus har, den kraft han representerer. Og Jesus han er den samme i går, i dag, til evig tid. Og derfor så sier vi også da, når det gjelder denne Maldonado-konferansen som vi skal ha inne i Telenor Arena, 3., 4. og 5. mai, så har vi satt dette temaet Jesus helbreder i dag. Jesus er den samme i dag som da han gikk iblant oss her nede. Og så viser han også i dag dette at han virkelig er Messias, at han er den salvede kongen, den høyt opphøyde kongen. Og det er jo sånn med Maldonado, menigheten hans. Han kaller menigheten for King Jesus Ministry. Kong Jesus tjeneste, eller menighet. Og det er det som de bygger på i menigheten der. Dette at Jesus Kristus han kom med Guds rike. Jesus som sa at Guds rike er nær. Jesus kom med Guds rike. Han, og så gjorde han alle disse kraftgjerningene som viste da at Guds rike var kommet, og at Jesus var og er denne kongenes konge og Herrenes Herre. Og så er det mitt ønske at du også bare må få se enda dypere inn i det nå i denne påsken. Prøv å meditere litt over det, les i Guds ord. La det synke inn at alt dette skjedde for at Jesus skulle bli innsatt som konge, og for at han skal få være vår konge i dag. Gud velsigne deg. Ja, da er du hjertelig velkommen her til studio. Og så håper jeg det at mens vi sitter her og snakker sammen, jeg og gjestene, at du da husker på dette påskeofferet, og at du benytter anledningen til å være med på det. Fordi at det er sånn at vi har dessverre, får vi si, sakka litt akterut når det gjelder økonomien. Og kanskje må vi innskrenke hvis ikke vi klarer å få inn de nødvendige midlene. Men vi håper selvsagt at vi skal slippe det, og dere har jo vist det igjen og igjen, hvordan dere slutter opp om arbeidet, og dere gir respons når vi forteller at ting er litt tøft. Så Gud velsigne deg i det. Ja, vi har altså denne innsamlingsuka da, og vi holder på til og med mandag. Og vi kaller det for et påskeoffer. Og vi har vært enige om det, om også å sette særlig fokus på nødhjelpsarbeidet. Og for oss her på Visjon Norge så er nødhjelpsarbeidet veldig viktig. Og vel, en kan si det at dette med Visjon Norge, at det egentlig har vært en stor suksess. Takket være dere, så er det det. Vi når ut med Guds ord, ut til alle hjem egentlig i Norge. Og ved deres hjelp så har vi da vært i stand til å bygge opp en kristen TV-kanal som
har en veldig høy kvalitet og som kan konkurrere med de fleste. Så det er fantastisk hva vi har fått være med på. Og jeg pleier av og til å tenke sånn i alle fall, at ja, mon tro om det er sånn at suksessen med Visjon Norge, at den grunner på det at vi også da hele tiden har stått på med nødhjelpsarbeid. Det var jo sånn Jan Hanvold begynte sitt arbeid med at han reiste i Østeuropa, at han drev med evangelisering, men at han også hele veien har drevet på med nødhjelpsarbeid. Og vi vet at det er noe som Gud har behag i. Og ja, det lille som jeg selv har fått være med på av nødhjelpsarbeid, jeg må bare si det at det har gitt en sånn spesiell glede. Og det er som vi sier, sant, den største gleden som du kan ha, det er å gjøre andre glad. Så takk for at du er med og gjør oss i stand til å drive dette arbeidet. Og da har vi hatt litt forskjellig fokus på disse landene som vi har nødhjelpsarbeid i. Og nå, i går kveld og denne kvelden her, kanskje også litt i morgen, så har vi fokus på dette lille landet Estland. Og da har vi med oss våre to representanter derifra, så jeg kan ønske velkommen også i kveld til Anatoli Plyschko. Heartily welcome, Anatoli. Og velkommen til deg. Welcome to you, Maxim Tomasov. Yes, thank you. Og da er det sånn at de kommer fra to forskjellige byer i Estland. Selv så har jeg hatt gleden av å besøke Estland en 3-4 ganger. Også et par ganger med bibelskoleelever. Og da er det sånn at den største byen i the biggest city in Estonia, Estland, det er Tallinn, hovedstaden. Ja, I'm saying that the biggest town is Tallinn. Yeah, yes. The capital. Og så er det da, og som veldig mange mennesker har et forhold til, mange som reiser til Tallinn, en veldig fin historisk by, masse fine gamle bygninger, fint gammelt miljø. Og så er altså denne byen da, som ligger helt andre, helt i nordøst, mot russere grensa, som altså heter Narva. Og Anatoli her, han kommer fra Narva. Anatoli comes from Narva. Og Maxim, han kommer ifra Sillamäe. Maxim come from Sillamäe. Ja. Så vi hørte litt om Narva i går. Vi hørte en del om Narva i går. So we have not heard so much about Sillamäe. Can you say a few words about Sillamäe, the city of Sillamäe, Maxim? Yes, sure. Sillamäe is not far from Narva. Sillamäe ligger ikke langt ifra Narva. So it's just 25 minutes drive westward. Ja, så det er cirka 25 minutter å kjøre i vestlig retning. But we have one thing in common, that our town, the same as Narva, is almost Russian speaking. Ja, men vi har det til felles, at det er sånn at befolkningen i begge disse byene er russisk talende. Yes, and our town, and the same as Narva, situated in highly populated region of Estonia, and a highly industrialized region. Ja, og det er sånn at både Narva og Sillamäe ligger i området i Estland som er veldig sterkt industrialisert. Yes, and in the history, if we look there, after the Second World War was over, the government sent many people, many educated and specialists to rebuild
the damaged economy of Estonia. Ja, og det var sånn da at at etter den andre verdenskrig så ble det satt inn store krefter for å gjenoppbygge Estland og da spesielt disse byene vi har. And those people they came from all over the former Soviet Union, Ukraine, Belarus, Armenia, Asian part of the Soviet Union and of course Russia. Ja, og da var det sånn at da kom det folk da fra store deler av Sovjetsamveldet, selvsagt fra Russland, fra Afghanistan, fra Sovjet-Asia. Ja, fra Sovjet-Asia, som kom til Estland for å være med og gjenoppbygge landet. Yes, and you know, all those people, they were mainly involved in the industry of that time of the Estonian part of the Soviet Union. Ja, og mange av disse de hadde også da vært involvert i å drive industrien da i Estland som en del av Sovjetsamveldet. Yeah, but the situation changed when Estonia became independent and many people because of the closure of the factories they became unemployed. Men så forandret denne situasjonen seg da veldig når Estland da ble selvstendig. Sovjetunionen gikk i oppløsning, og da var det veldig mye av industrien som ble nedlagt, og det ble veldig mange arbeidsløse. And you know, and people, they had no experience to live under the market economy, so they didn't know what to do. So many people just sit and wait and finally started to go into alcohol, drugs and crime activities. Ja, og da var det sånn at folk at de var veldig uforberedt på denne nye situasjonen og denne markedsøkonomien som da kom. Så folk ble veldig passive og tafatte. Og da var det sånn at veldig mange de ble arbeidsløse og de tydde til alkohol. And so you know the situation got worse, really worse in 90s and you know and I believe that God had a plan, you know, to help such people, those who had no hope. Ja, og situasjonen ble særlig vanskelig da utover på 90-tallet, og Maxim sier det at han tror at Gud hadde en spesiell plan om å hjelpe disse menneskene som var så utslåtte. And so, and we just want to thank Vision Norge, Vision, the whole Vision family, because of so more than 20 years we have been in cooperation and dealing with those people in trouble. Ja, og i mer enn 20 år så har altså Visjon Norge da, først gjennom VBC, og Visjon Bibelsenter, yes. og så da Visjon Norge, så har vi hatt denne kontakten og dette arbeidet i forhold til Estland, og være med og hjelpe disse folka da på beina. Og da var det vel sånn, so our first contact was, I think, was you, Anatoly, is that right? Yeah. Yes. We early meet very nice family from Norway. I mean your staff, Jan, John, and many good friends. Yeah, so Anatoly sier det at det var sånn at vi møtte da disse herlige familiene da med Jan Hanvold og med Jon Egil Stavik. And it's right now so pleasure to me be here and say gratulerer for holy people from Norway. Ja, og Anatoly, han vil gjerne frembære da en inderlig takk for all den hjelp og støtte som de har fått motta ifra Visjon Norge. Yeah. Special this time when we start celebrate biggest time Jesus Easter, light come to life, many people for and to us same. Ja, og spesielt nå så er det fint da å kunne vi skal feire påske og også da og ta imot da det store og gledelige budskapet som påsken bringer.
I think everywhere we have many people who need help from us, different help, spiritual help, practical help, friendship help. Ja, og folk de trenger veldig mye forskjellig eller ulike hjelp, og sant, folk de trenger åndelig hjelp, de trenger fysisk hjelp, og i det hele tatt så det så mange som har store, store behov som venter på hjelp. We pray for people who come to us 10 years ago, 15, 20 years ago, 5. We remember and pray every day, God bless. Ja, og hele tiden så har vi da stått i bønn for disse menneskene som vi har fått møte, og som da har hatt disse store behovene, og vi har bare bedt om at Gud måtte velsigne de. Some people built roof in our mercy home. Some people built kitchen floor. It's big history. Ja, but it's very nice. Vi har en stor og viktig historie, og veldig mange forskjellige mennesker da som har vært med og blant annet å bygge dette Mercy senteret. Det betyr jo et barmhjertighetssenter, og har vært med da og bygge det, og vi så noe her, ja, vi så some pictures here how bad it was in the beginning. Vi så hvor dårlig det var i utgangspunktet, men så har folk vært med og bygd kjøkken og oppholdsrom, forsamlingsrom og lagerrom der. And it's very good cooperation with you, dear friends. Because many people ask for help from us. For example, when I drive to Norway, I have two calling. One calling, Anatoly, my husband without leg, we need bite medicine help to me. Second calling, Anatoly, do you remember my family? Many times you help. We need mobile. Do you have mobile? So different, but we help. Ja, og sånn er det hele veien, så er det behov altså, som blir meldt inn, og som mens Anatoly har vært her. Nå ser vi, de holder på å jobbe. We see on TV here now. We see pictures from the building. We see it there. Og også mens Anatoly har vært her, så har han fått telefon da, som sier at, Anatoly, kan du hjelpe oss med medisiner, og andre også som har ringt og kan du hjelpe oss? Somebody sent for us chocolate boxes. Thank you very much. Somebody sent medicine beds. We need. Somebody sent it pampers. Mange takk. Ja, og da får de inn veldig mange ting da, ikke sant, som de setter stor pris på, disse menneskene. Han sier det at så har vi fått inn bleier, det kan være noen som har stort behov for det, og vi har fått delt ut sjokolade, og det har de også blitt glad for, og veldig mange ting har de vært med og hjelpe med, forteller Anatoly her da. Og det er jo da bare takket være dere at vi har meldt inn de behovene som vi har. Og det er klart i første rekke så har det jo dreid seg om mat av ulik slag. Så er det jo sånn at det er jo sånn kontroll med matvarer, så det er ikke bare enkelt å sende mat bort. Men så har vi jo sendt masse klær og sko og møbler. Det nevnte også Anatoly her, han har fått telefon om at noen som hadde ringt også at de trengte noe spesielt møbel. Men i alle fall, det er takket være dere som da har vært med og støttet opp når vi har meldt om behovene. Ja, hjertelig velkommen tilbake her til studio. Og her så sitter jeg da sammen med våre to venner ifra Estland, nærmere ifra Maxim Tomasov fra Silome
og Anatoly Plyshko fra Narva. Og det våre hovedkontakter da i Estland, som tar imot nødhjelp som vi sender dit, og så fordeler de det da videre utover. Og ja, vi har sagt noe om hva disse nødhjelpssendingene inneholder, og begge to så har de også såkalt second hand butikk, altså brukt varebutikk da. Og ja, I'm saying that I think both of you, both in Sillamäe and Narva, you have second hand shops. Can right. you yes. yeah. You know, we are very thankful that we have such a possibility to have this shop. Ja, vi veldig takknemlige for at vi har muligheten til å ha en sånn brukt butikk, sier Maxim. Because these shops, they generate income which can be then used for building repair or some development works. Mm. And which helps also to extend the hand of help and assistance to many people. Ja, for han sier at det veldig viktig med denne second hand butikken, fordi at denne butikken den genererer penger som de da kan bruke for eksempel til å reparere lager og bygninger som de har, og som, sånn at de også har noe midler, noen kontanter også til å kunne bruke når det er nødvendig. Og vi vet blant annet, så kan få Maxim til å fortelle om det, at strømmen dyr, the electricity or the gas is expensive. Is it electricity or is it gas? Know, it depends from place to place, but we use gas as a source for generating heating. Ja, så det kan variere fra sted til sted hva en bruker til oppvarming, men han sier at de bruker mye gas. Is it also so with you, Anatoly? Yes, of course. When you send help for us, different things, and of course people take it since people have warm, feel body warm, but they need food. And second-hand shop help for us change clothes for food. Yeah. We buy it milk, fresh milk, and given children, adult people. Mm. Sometimes people come and cry, Anatoly, it's not enough money paid for electricity. Ja, og det samme sier også Anatoly her, at denne brukte butikken da, den gjør til at de får penger så de kan kjøpe inn varer som de trenger. For eksempel så gir de ut, de har jo også en superkjøkken da, og de deler og har også melk da, som de deler ut spesielt da til barna og til de unge. Ja. Yes, and you know, there is one other important side of second hand shop. Og det er også en annen viktig side ved en sånn brukt butikk. You see, people who work there, they are good people, they are Christian people, people who want to carry the gospel of Jesus Christ. Ja, og det er sånn at de som arbeider i bruktbutikken, det er også sånne som vil formidle videre den kristne tro til andre mennesker og mennesker som kommer innom det. And they don't get a salary for working in the shop. They do it on volunteer. De får ikke betaling for arbeidet som de gjør i butikken da, så, men de gjør det altså bare som en frivillig innsats. And imagine people are coming in and maybe they come and they're seeking for something to buy, but eventually they find Jesus, eventually they find healing. Ja, og det er sånn at folk kommer for å skaffe seg bestemte varer da, noe klær eller sko eller sånn, men så ender det kanskje opp med at de får en god samtale, og at de får formidle evangeliet til dem, og at det ender opp med at de kan gå hjem med Jesus. And you know, these things that are being sold, the things that come from Vision Norway, they are not sold for high price. Og det som kommer fra Vision Norge sånn, og som blir solgt, det blir solgt veldig, veldig billig for en rimelig penge. And so, and even when the people buy, they are very thankful that they can buy for such a cheap price. Og folk er veldig takknemlige for at de kan få kjøpt seg brukbare varer da, for en sånn rimelig pris som de får i disse bruktbutikkene. Ja, Anatoly? If people don't have money, we say, we're very happy, vær så god.
Ja, og mange ganger så må vi også bare si at folk ikke har noe penger. Når de har stort behov, så kan vi bare si at vær så god, du skal få dette. Some people have money and say, we very sorry take free without money. We have something and given. It's our and given money. Yeah. Some people have money. Well, no folk, de har penger. Sorry, take and go. We left something for you, minister. Ja, men så legger de også igjen penger. Da. Because they say, oh, you have very big family. You need money, buy it, different things, food and something else. Ja, og, men folk er veldig, veldig takknemlige da for at vi kan hjelpe dem også på denne måten. Ja, så jeg synes at det er viktig også for dere som ser at dere forstår litt av situasjonen i Estland. Det er jo sånn at nå er de med i EU, og det gjør at de får en del støtte fra EU. Men det er faktisk sånn at denne russisktalende delen av Estland, nordøstlige delen, geografisk sett da, at de, ja, jeg tror bare vi må si at på mange måter så blir de diskriminert av den estisktalende delen da. Og det gir seg mange forskjellige utslag. I'm saying yes. A little bit about this Maxim, that the Russian-speaking group have more pressure in life than the Estonian-speaking. Yeah, you know, I think that it's very important for Norwegian viewers to understand what was going on and what is going on in this field. Yeah, so I think it's important, says Maxim, that the Norwegian at nordmenn og norske seere da får tak i dette, hva det er som egentlig har skjedd opp igjennom, og som fortsatt faktisk gjør seg gjeldende i Estland. You know, once the population of Estonia, when it just joined, when Estonia became independent, was 1.5 million people. Det var sånn at når Estland ble selvstendig da, ble fritt, så bestod de av cirka 1,5 million mennesker. Yes, and but you know, year after year, many people were living Estonia, seeking for a better life abroad. Men i mange år så har veldig mange da søkt etter et bedre liv, og mange har også søkt seg ut til andre land for å få arbeid og tjene penger der. And now the population is only about 1.3 million. Och så nu så är befolkningen kanske bara bestående av cirka 1,3 miljoner människor. And you can understand that if there is a good situation in the country, so many people they are not leaving the country. Och för visst det var en god situation i landet, så vill inte så många ha rest ut från Estland. And you know, when Estonia got independent, not every person lived in Estonia got Estonian citizenship automatically. Och det var sånn da at når Estland fikk sin selvstendighet, så var det ikke alle som automatisk fikk estisk hva det heter, altså de fikk citizenship. Ja, borgerskap da. And So many people who came to Estonia under Soviet time, people who were born in the Estonia under Soviet regime, they didn't get Estonian passports. Så da var det mange da av disse russiske talene som da kanskje hadde kommet ifra Russland, andre russiske sovjetstater, de fikk ikke estisk statsborgerskap og heller ikke pass da. And so the situation was that these people, they got so-called gray passport. Og disse folka da, altså de russisktalende, de fikk såkalt grått pass. Gray passport. Ja. Yeah. This is passport belongs to a person who has no citizenship.
Og at det, all, like apatride. Ja, og det betyr at de egentlig ikke har noe virkelig statsborgerskap. And you know, and unfortunately, there happened this segregation in the society of Estonia. Så her så ble det altså en diskriminering da, som gjorde seg gjeldende innenfor Estlands grenser. And, yeah, and you know, it, having a grey passport, it doesn't mean that you can't live in Estonia, you can't work in Estonia, you can't travel. It doesn't mean that. Nei, og det at du har et grått pass da, som vi så her, at det betyr ikke det at ikke du kan bo i Estland eller ha ditt arbeid der, nei. But the thing is that the certain limitation the holder of such passport has when he apply for a job. Men det er mange begrensninger for når de skal søke jobb, da for disse som bare har såkalt grått pass. You know, I'm talking of course, you know, of people who remain living on the territory of Estonia. Ja, og jeg snakker nå hele tiden da om folk som bor innenfor Estlands grenser. And so you know, such people they can work, but they can't go and work on state positions. Ja, vel, altså disse med grått pass, de kan få arbeid forskjellige steder, men de kan ikke få arbeid da hos staten. And you know, and even big companies, they prefer, you know, to have people who have Estonian citizenship. Og det er også sånn at mange store firmaer og selskaper, at de foretrekker da arbeidere som har estisk pass. And it doesn't mean that holders of this passport they are any worse than the holders of Estonian passport. Og det betyr ikke at disse menneskene med grått pass at de er dårligere enn de med estisk statsborgerskap. And that explains why many people left Estonia seeking for a better life. Men dette forklarer da det at så mange har dratt ut fra Estland for å søke etter et bedre liv i andre land. And I can tell you that out this 1.3 million in Estonia, it's close to 84,000 people who have this kind of document. Og da, når vi tenker at det er ca. 1,3 millioner mennesker i Estland, så er det ca. 82,000. 84,000. Ja, så er det 84,000 som har da et sånt begrenset statsborgerskap, eller som bare har dette gråe passet da. And you know, the bad is that, you know, these people, they, so to say, they were left behind the wall. Ja, og en kan Maxim uttrykke det sånn at disse menneskene da, altså disse 84,000, de er på en måte plassert bak muren. And that's why it's our ministries and also Anatolis, we mainly deal. Of course, we also want to help Estonian people, but mainly the help is needed by people who have this gray pass or maybe Russian passport holders. Ja, og derfor så vi ønsker jo å hjelpe alle, sier Maxim. Men klart at vi har rettet hjelpa spesielt inn mot denne gruppa med russisk talene, disse 84,000 som har grått pass. And you know, the same situation also is in Latvia, but it's even worse. Out of 1.8 million living in Latvia, 257,000 have gray passport. Så han sier det at situasjonen er enda verre faktisk i Latvia. Og i Latvia så bor det ca. 1,8 millioner mennesker. Men så er det altså 257,000 mennesker som har grått pass. And so, you know, because of the assistance we get from Vision Norge, we can not only reach local people, but we can send parcels
to Latvia, to our friends, so that they can also help those people out. Ja, og så sier Maxim da at på grunn av den hjelpen som vi får fra Visjon Norge, så vel, så kan vi hjelpe de mennesker I, på å si, I nærmiljøet hos oss, men da får vi også mulighet til å hjelpe folk I Latvia og også sende pakker til venner og og til de som vi vet om har spesielle behov der. I believe that the our government try to do their best to help everybody in Estonia. Ja, og han sier at han tror det at myndighetene I Estland, de prøver å egentlig å hjelpe alle borgerne der. But we learned that unfortunately we can see it in many countries. That the time comes when governments won't be able to handle all the problems of their societies. Men det som vi ser der I Estland da, og også I mange andre land, at myndighetene ikke I stand til å takle alle de problemene og utfordringene som, som kommer, kommer opp. Og da det veldig lett at det kan skje en sånn skjev fordeling som altså gjør seg gjeldende. I Estland. Ok, nå det sånn at vi har et innslag fra Estland som jeg tror vi skal se på. Visjon Norge med hjelp fra giverglade norske seere og frivillighetsarbeid har vært med på over 20 år med nødhjelpsarbeid I Estland. Det har vært spesielt sterke bånd til menigheter I Narva og Sillemäe, som byer som ligger tett opp til den russiske grensen. Og det gjennom disse menighetssentrene at estonske samarbeidspartnere har sørget for at sendingene fra Norge har kommet frem til de menneskene som trenger det mest. De siste årene det Maxim som blant annet har vært sentral I arbeidet med fordeling av nødhjelp I Sillemäe. Han pastor I denne frie evangeliske familiekirken, der nødhjelpssendingene får føtter I mange ulike virksomheter. This cooperation between Vision Norway and our ministry here, the church, Christian Church. Samarbeidet mellom Visjon Norge og denne kirken har vært veldig fruktbart. Jeg husker at Jan Hanvold kom hit med norske team for over 20 år siden og initierte gateevangeliseringer og holdt seminarer. Og kirken har etter det hatt en enorm utvikling og vekst. Da vi trengte lokaler for å holde møter og drive hjelpearbeid, sørget Visjon Norge for dette gjennom finansiering til kjøp av bygg og opppussing. Det har igjen gitt oss muligheten til å sette I gang mange hjelpetiltak. Vi skal tilbake til norsk land, der hvor selve innsamlingsbasen finner sted, nemlig nødhjelpslagret til Visjon Norge I Drammen. Det her trailere kommer inn ukentlig med klær, møbler og helseutstyr, som hentet fra de mange frivillighetsinnsamlerne rundt omkring I landet. Denne traileren skal nå lastes opp før den kjører videre mot Estland, der Maxim og hans medhjelpere venter på å ta det imot. Etter over 1300 kilometer på hjul, traileren omsider fremme ved mottaket. En av dem som har engasjert seg sterkt I å hjelpe de handicappede I Sillamäe Nikolai. Han kan kanskje se stusselig ut der han hviler seg til krykken, men et høflig håndtrykk nok til å forstå hvilken kraft som ligger bak disse armene. En styrke som vitner om mange års arbeid for å sørge for at helseapparater, som blant annet kommer fra Norge, blir gitt videre til lokalbefolkningens mest trengende. Selv om han fint kunne ha sikret seg en krykke fra de mange lastene som har kommet, hadde han sannelig meg snekret sin egen krykke fra topp til bunn. Ja, det her altså da hjemmelaga, hjemmesnekra krykker. Titanium. Spesielle russiske slangeklemme. Под левую, под правую руку. Pigg til snø og kaldt vær. Her det ikke nok at en gåstol har knekte hjul eller mangler skruer.
Både Nikolai og hans medhjelpere fikser opp alt de får inn, slik at ingenting går til spille. Og dette er bare ett av mange eksempler på hva hjelpen fra Visjon Norge betyr for et samfunn som vet å utnytte hver minste skrue og klesplagg som kan bli noe verdifullt for de som trenger det mest. Ja, da fikk vi disse, eller denne videoen da, fra Estland i første rekke. Og vi så fra dette bygget som Maxim Tomasov har der i Sillemäe. Så Maxim, ja, you have a big building there in Sillemäe, where you also have your church. Yes. First of all, I want to again thank Vision Norway for helping us to buy that building. Ja, først av alt vil jeg takke for at Vision Norge var med og hjalp at vi kunne kjøpe dette bygget. Because this building has become the headquarters of different departments. Fordi at dette bygget det har blitt hovedbygget da. Hovedkvarteret for mye forskjellig arbeid. And and you could see in this footage that we have a spacious warehouse storage where we can receive the help that comes from Vision Norway. Ja, så blant annet så har vi god lagerplass der til å ta imot de varene som kommer fra Vision Norge. And one time we had a very bad leak of the roof over that storage. Og vi hadde da her for litt tid tilbake en alvorlig lekkasje i taket over dette lageret. And so, and as I said earlier, that because of the income from the second-hand shop, we could repair that roof. Men så fordi vi fikk penger inn gjennom salg da i denne bruktbutikken, så fikk vi penger til å reparere taket. And now we can store these things. Before we had to, you know, maybe in hurry to give them away so they don't get wet. Mm. But now we can store them and wait when the right people come. Ja, så nå kan vi da oppbevare varene der. Før så var det sånn på grunn av lekkasjen, så måtte vi skynde oss å få ut varer som kom inn før de ble ødelagt av vete. And on this footage you saw the leader of the handicapped organization by the name Nikolai. Og vi så også Nikolai her, som leder et spesielt arbeid for de funksjonshemma. They have about 400 disability persons in their organization. Og de har ca. 400 funksjonshemma som de prøver å hjelpe. Today he called me and he asked me to thank all helpers and sponsors from Vision Norway who used to give special aids and diapers for children and adults and other stuff. Så i dag så hadde jeg telefon ifra Nikolai, og han sa at jeg måtte fremføre en takk til Vision Norge for alt det som de har vært med å hjelpe av forskjellig utstyr til da de funksjonshemma, som for eksempel bleier, og det gjelder både til barn og også til voksne, og som er forskjellige utstyr og hjelpeutstyr da til de funksjonshemma, som gåstoler for eksempel. Yes, and many times we used to give this kind of things of medical use for the local hospital, home for elderly people. Mm. Og mange ganger så har vi gitt ut medisinsk utstyr som vi har fått fra Visjon Norge, så har vi gitt det til sykehus og til eldre hjem. And the administration of the hospital, they were very surprised and they many times say it should be government who is supposed to give us these things, but these things come from you. Ja, og da er det sånn at de som administrerer da sykehus og aldershjem, de sier at ja, det var jo selvsagt myndighetene som skulle hjulpet oss med dette utstyret, men så kommer det altså da
fra dere og I sin tur da fra Norge. Yes, and it's very important to continue to support to help this people, sick people and handicapped people. There are many people who are paralyzed and they are spending their life on their bed and all the time they need diapers and Ja, så Maxim sier her at det er faktisk mange som lider av ulike lammelser, som ligger veldig mye til sengs og som avhengige da blant annet av bleie og mange sånne som virkelig trenger hjelp. Ja, vi har ikke så mye mer tid nå. Vi kan snakke med Maxim og med Anatoli. We don't have so much more time, but... Now, finishing with you, a few words about your TV work. I know that you also have started up a TV work there in Silome. Yes. Jeg sier at jeg vil også høre litt grann om dette TV-arbeidet. Så de har Maxim og menigheten der, de har startet opp også et TV-arbeid. Yes, you know... It is quite quite amazing how the work started 2 years ago. Ja, det är egentligen fantastiskt en historia om hur den arbetet startade, TV-arbetet startade för 2 år sedan. You know, we didn't know. We thought that in future we should have a TV station running TV channel, but we didn't know how to do that. Well, vi har tänkt det att ja, en gång I framtiden så skulle vi driva med något TV-arbete, men vi har inte klart att tänka hur vi skulle få satt detta ut I livet. And 2 years ago it happened that one lady, she had already the channel that was running in Estonia, decided to, you know, to drop to quit with this. And she asked if we could take it and continue. Men så för 2 år sedan så skedde alltså det att det var en kvinna som hade ett helt klart uppegående TV-arbete. Så kom hon till oss och spurte om hon önskade att sluta och om vi kunde ta över detta arbete. And you know our heart was always to spread the gospel and to reach as many people as we can with the gospel. Och vi har ju varit upptagna av det hela tiden och kunna bringa ut evangeliet på mest möjligt effektiv måte och ut till så många som möjligt. And so we prayed and we decided that we go for that. Så vi bare ba over dette, og vi bestemte oss da for å satse på dette arbeidet. It cost us a certain amount of money. Ja, det kostet oss selvsagt da en del penger. And it was not easy to buy it. Og det var ikke enkelt sånn sett å kjøpe dette. But I want to say that we had friends, and also includingly, we used quite a lot of amount of money from the second-hand shop. Ja, og da var det sånn at vel, vi fikk hentet inn noe penger fra venner, men vi kunne også da ta penger ifra dette salget gjennom brukt butikken vår. So I want to say that you are, dear friends, a part of this great TV work. Så Maxim ønsker også å formidle det til dere seere, til Visjon Norge seere, at dere er en viktig del av at vi har kommet i gang med dette TV-arbeidet. Yes. Ja. Yes, så da vil jeg bare takke dere så mye. I just want to thank you so much for coming. You have dere fikk kort varsel in a short time. You just had to turn around and come here to be together with us and tell the people about your work. Så jeg sier at de måtte snu seg rundt på kort varsel og komme hit. Også for å fortelle og formidle fra dette nødhjelpsarbeidet. Så det vi veldig, veldig takknemlige for. Så vi thank you heartily for your coming here, and we just bless you in all your work for the people there in Estonia. Yes. Vi bare ønsker å velsigne dere og takke dere så mye for det arbeidet dere står I der I Estland, and bring thanks here from Vision Norway to your people, to your families, and to your church. Yes, thank you very much. Tusen takk. Ja, så da ønsker de bare å si hjertelig takk for at de fikk komme og være med her. Moldova, Europas fattigste land, har hatt en sentral rolle på TV-visjon Norge de siste årene.
Det ene prosjektet etter det andre blitt åpenbart i den gamle sovjetstaten. Tusener av mennesker blitt hjulpet til et bedre liv. Men ikke bare i form av klær og mat. I samarbeid med Philadelphia-kirken og pastor Doru Sirdei har det vært satset stort på skole og utdanning. Og det neste prosjektet som på gang et eget privat universitet i hovedstaden Chisinau. I samarbeid med pastor Viktor Kuliak i byen Sarata Galbena var Visjon Norge med på å bygge landets første private hjem for eldre. En virksomhet som ganske raskt ble kjent over hele Moldova. Pastor Kuliak blitt nedringt av både unge og gamle som vil ha hjelp. Det har ført til en utvidelse av virksomheten som nå foruten eldrehjemmet også omfatter et eget handicaphjem, en egen fritidsordning for barn og et eget selvdrevent bakeri. Gjennom de mange TV-sendinger og innsamlinger som kommet Moldova til del, skulle man kanskje tro at det var den eneste utenlandske samarbeidspartneren Visjon Norge hadde. Men nei, arbeidet langt mer mangfoldig. I Europa både Albania, Bulgaria, Estland og Georgia sentrale samarbeidsland foruten Moldova. I Afrika har Visjon Norges nødhjelp hatt betydelig innpass i både Kenya og Kongo gjennom årene. Visjon Norges nødhjelp strekker seg over 26 år tilbake i tid. Den gang het arbeidet Visjon Bibelsenter, Guds ord for alle, nødhjelp. Hans Jakob Bekken, i dag et kjent ansikt fra TV-Visjon Norges callcenter, var den første som ledet dette arbeidet. Så overtok Jon Egil Stavik i 2 år fra 1994. Men han kom tilbake i 1999 og ledet dette arbeidet helt fram til 2011. I dag Stavik sanger, musiker, programleder på TV-Visjon Norge, men han glemmer aldri sin tid med nødhjelp. I dag selve lageret for nødhjelp plassert på Visjon Norges hovedbase på Gullskogen i Drammen. Men det startet inne i selve byen i Tolbugata i Drammen, og oppe i tredje etasje i 1989. Så gikk ferden til Arboalléen på Gullskogen, en åpenbaring i seg selv fordi man nå fikk lageret ned på bakkeplan. Visjon Norges nødhjelp har hatt opphold flere steder, som i Vestfossen og Mjøndalen, men har nå altså slått seg til ro på den store eiendommen ved Drammenselva. Samarbeidet med Estland har hatt lengst levetid helt tilbake til 1994. Albania kom på banen senere, men Unni Thorsen, som reiste til landet på 90-tallet og startet opp med sitt eget virke der, ble etter hvert en nyttig samarbeidspartner for Visjon Norge, og omvendt. Moldova kom på banen for 16 år siden, og Bulgaria i forholdet til nødhjelp for ca. 10 år siden. Samarbeidet med Georgia startet egentlig i Russland. Visjon Norge var også i flere år på plass i Russland i samarbeid med fengselspress Trygve Eriksen. På et av friluftsmøtene her var ekteparet Pata og Inga Sikiaslivi. De ble frelst der og da, og brant etter hvert for å hjelpe sine egne hjemme i Georgia. Dermed var et nytt land på kartet. Det rullet mange trailere med klær, medisinsk utstyr, møbler, sykler og mye annet til de respektive landene gjennom årene. Parolen til Visjon Norges nødhjelp vart å ta imot alt som kan komme fattige til gode, men ikke søppel. Gjennom årene har Jon Egil Stavik og de andre som har ledet dette arbeidet, det gjelder også Jan Hanevold, Visjon Norges leder, jobbet etter forskjellige slagord. Ingen kan hjelpe alle, men alle kan hjelpe noen, kanskje det mest kjente. Hjelp oss å hjelpe andre også brukt av Visjon Norge og av andre. Men i bunnen for alt har Matteus 25, versene 35 og 36 stått. For jeg var sulten, og dere ga meg mat. Jeg var tørst, og dere ga meg å drikke. Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Jeg var naken, og dere kledde meg. Jeg var syk, og dere så til meg. Jeg var i fengsel, og dere kom til meg. Nødhjelp en av Visjon Norges mange pilarer, og dette arbeidet vil neppe avta i årene som kommer. Ja, det var altså Alf Henning Fredstad som orienterte og ga god informasjon om
nødhjelpsarbeidet som vi driver her på Visjon Norge. Og det er det som vi har fokus på denne innsamlingsuka vår. At vi er stolte av det som vi får til, takk av være seerne og deres helhjerta støtte og hjelp. Ja, men da må du bare fortsette å ringe inn for å være med på dette påskeofferet, da, hvor jeg altså spesielt har utfordret på å være med og så inn 1000 kroner. Ja, men da kan jeg ønske hjertelig velkommen til neste gjest. Da kan jeg si velkommen til deg, Frank Søgaard. Hjertelig takk, hjertelig takk. Ja, og på å si, du har vært her før, og vi har hilst på hverandre før. Og jeg vet at du er en mann, Frank, med mange jern i ilden. Du liker det, du brenner for mange ting. Og ja, det som du... En av de tingene som du brenner mest for nå, det er det som skal skje i år og også neste år, og som har med det vi kaller for Graham-aksjonen å gjøre. Kan du fortelle folket hva det går ut på? Ja, for oss som har levd i noen år, så har vi jo sett og opplevd Billy Graham her i Norge før. Ja. I 1955 så var han på Ullevål stadion, og da var jeg der, 10 år gammel. 1978 så var han her igjen, og da var jeg også til stede. Da var jeg også der, ja. Ja, flott, flott. Og i 1970 så var de overført fra Dortmund til skjermer rundt omkring på hangarer og store lokaliteter i Norge. Mm. Så det har vært en del interessante ting med hensyn til Bill Graham-systemet til Norge. Mm. Jeg husker godt da jeg... I 1955 var på Ullevål. Altså den tiden så var det jo mer eller mindre synd å være på en fotballbane, vet du, for konservative kristne miljøer. Ja, ikke sant. Og det å kunne være med far på Ullevål, det var noe spesielt. Det vil jeg tro. Og jeg husker ikke ordrett hva min mor sa, men det har alltid sittet i meg en uttalelse som var noenlunde slik. Henry, nå tar du med deg Frank til Ullevål, så jeg får litt fred. Mange ville si at det var en straff å komme til Ullevål. Nei, for meg var det en blessing, for jeg husker jo ikke mye derfra, men at det var mye mennesker. Ja. Og måten jeg kom dit på, at jeg liksom måtte dit fordi jeg var en sånn liten sånn, kall det gjerne Emil eller hva som helst, og hadde litt sånne festligheter, synes jeg da. Ja, men du fikk utfolde deg der sikkert. Så. Ja da, og vi var jo 7 barn hjemme, så mor hun hadde jo nok å stå hjemme. Men den klassiske, tradisjonelle frelsesforkynnelsen til fra Billy Graham, den fascinerte meg. Og da jeg begynte å reise som evangelist i 1963 på heltid faktisk, så hadde jeg 3 bøker i veska mi. Det var Bibelen, sangboka, og den første boka som Billy Graham skrev, Fred med Gud. Ja vel. Hva vil du si kjennetegner Billy Grahams forkynnelse i særlig grad? Den er veldig kristussentrert, veldig klar med hensyn til frelse. Johannes 3, 16 er selve fundamentet, og ikke minst det 17. verset i Johannes 3, hvor man da satser veldig på å forkynne Jesus som verdens frelser. Og jeg tror at dette er noe Norge trenger i dag, klassisk, tradisjonell frelsesforkynnelse, så du liksom kan se at mennesker kommer i syndenød og blir frelst. Men nå er det jo slik at vi skal jo ikke bare tenke på at dette skal skje på et møte. Eksempel i Kina, jeg leste en artikkel der for en tid siden om hva som skjedde i Kina. Der ble ikke folk frelst i særlig grad på møtene, men ute i privatlivet, i hjemmene, på arbeidsplassene, på skolene. Der ble den frelst og ble tatt med som nyfrelse til menigheten. Ja. Vi har mistet noe i Norge, nemlig grepet på det å vinne sjeler. Og der er Billy Graham-systemet meget sterke og meget klare. Og de har gjort det helt klart for oss at når vi kommer til Norge, så er det frelsen i Kristus Jesus, frelse fra synd, som er det primære. Og de kaller ikke frem til mennesker som skal frem og bli salvet for og bli bedt for, som er syke. For, som de sier, Franklin og Will, sønn og sønnesønn av Billy,
de har ikke den gaven, de har evangelistens gave, og det er det de kjører på. Akkurat. Og det tror jeg Norge trenger i dag. Ja. Ja, men Billy Graham, han lever fortsatt. Han er blitt en gammel mann. Ja, han er 97 år. Og da jeg var oppe i Boone først, og så i Charlotte Efterbo, hvor de har kontorene sine, så sa jeg, hvordan er det mulig å møte Billy Graham? Jeg hadde jo da møte med Franklin Graham. Men han er blitt så svak i kroppen. Men hodet, øynene, taleevnen, oppfattelsen, den er helt intakt. Så han følger utrolig godt med, ble jeg informert om. Men han har trukket seg tilbake og har da folk som hjelper han i det daglige. Ja. 97 år er jo ingen liten alder da. Nei, du er den. Ja. Du, jeg har et stykke igjen dit. Ja. Ja, nei, men han har jo vært en, på å si, en stor, virkelig stor predikant. Og, ja, på å si, vet du om han hadde noen store forbilder? Ja, Jesus Kristus, ja. Først av alt. Mm. Han startet jo sin virksomhet i 1947 i Los Angeles. Og etter 417 kampanjer rundt omkring i verden, så avsluttet han sitt kampanjeliv i 2005. I New York. Jaha. Altså han startet i Los Angeles og sluttet i New York. Som et lite symbol fra sjøkant til sjøkant, for å si det slik. Ja. Slik at han dekket jo veldig i USA og reiste rundt i hele verden. Og det var enormt med mennesker som både hørte han og ikke minst ble frelst på hans møter. Men akkurat det med forbilde, var Spurgeon var en stor predikant og... Og det kan vel nevnes forskjellige andre. Ja, det må du nesten spørre han om, for ja. Det der vet jeg ikke. Men det er jo klart han hadde sine forbilder. Ja. Nå er det jo veldig interessant det som skjer i Norge, for hver måned nå så kommer det jo folk fra USA og har møter med oss, og jeg har som sagt også nå i januar vært der oppe hos dem. Og nå i forrige uke så reiste de tilbake etter å ha vært her i 4 dager, og nå den 4. april kommer de tilbake. Og da skal vi reise rundt til de stedene som Will skal ha møte i juni i år. Akkurat. Og det er i Tromsø, Trondheim, Bergen, Stavanger, Kristiansand. Han har alltid hatt et ønske om å være nord for Polarsirkelen. Ja vel. For det har hans far eller farfar aldri vært. Og han er veldig opptatt av at dette kampanjeopplegget han skal være nå før han kommer i ytterkanten av Norge. Akkurat. Ja, vi skal høre mer om denne kampanjen med Will Graham og også med Franklin neste år. Frank Søgaard er her for å orientere oss om dette. Hjertelig velkommen tilbake her til Studio 1. Og her så sitter jeg sammen med Frank Søgaard, som da er den som leder arbeidet med denne store Graham-aksjonen, som i første rekke da blir neste år, men som begynner også i år med barnebarnet til Billy Graham. Og du var i ferd med å si noe om barnebarnet til Billy Graham, som altså heter Will. Ja, Will, han er 41 år og er en utrolig sterk forkynner. Han har store korstog rundt i hele verden. Han er nettopp avsluttet nå i Kina. Og har nå akkurat også en kampanje i, jeg tror, Alabama i USA. Og han kommer til Norge og har møter fra den 5. juni, det er søndag, til den 12. juni. Da er det møter i Trondheim, Tromsø, Bergen, Stavanger, Kristiansand. Og 5 møter på 8 dager. Men ikke møte i Oslo med han da? Ikke offisielt eller offentlig møte. Vi skal ha søndag den 5. På eftermiddagen skal vi ha et lukket møte som pastorer og organisasjonsledere blir innbudt til en større lunsj på eftermiddagen, hvor vi da skal gå gjennom det som skjer til neste år, det vil si fra august måned. For kampanjen til Will, det er en oppvarmningskampanje. Skjønner. Og allerede i august så leier Billy Graham-systemet kontorlokaliteter i Oslo og rykker inn med fra 4 til 8 personer som er ambulerende alt ettersom hva vi trenger til ulike tider. Det er markedsføringsfolk, det er teknikere, videomennesker, det er advokater, det er økonomer,
Vi har folk som er flinke til å få fram og lære opp folk innom sponsorforhold. Det er ikke minst personer som skal bygge opp en stor front av Andreas evangelister. Mm. Andreas kom jo til Jesus med sin bror. Ja. Han sa vi har funnet Messias og førte sin bror til Jesus. Og det er mange som tror at ok, nå kommer han til neste år i Spektrum, i Pinsen neste år, eller Franklin kommer, og da blir det en høydare for oss, som svensken sier. Ja. Men det skjer så mye på forhånd. Skjønner. Vi skal altså utruste mennesker til å bli sjelevinnere. Mm. Ikke lære dem opp i doktriner, men vi skal lære dem opp til å evangelisere. Ta med en venn. Nå har jeg foreslått og fått gjennomslag for det at kampanjen til Will, som kommer nå i juni, den heter Wake Up Norway. Ja, vi har valgt den engelske teksten. Og når Will kommer, så er det Festival of Hope. Jaha. Håpets festival. Ja. Og vi tror at Norge trenger å våkne opp. For sekulariseringen har gått alt for langt. En meter er selv for langt. Og ikke bare det, men vi ser en egoisme i det norske folk, hvor man tenker på seg og sitt, fremfor å tenke på der er en evighet som venter. Og Billy Graham-systemet er jo veldig sterke, som jeg sa i stad, til å forkynne frelsens budskap. Og jeg tror også at dette kommer til å resultere i, som vi også arbeider med, at det blir en tredje kampanje i 2018. Ja vel. Hvor Will kommer tilbake. For Will er en mann som det er interessant å følge med. Han er, som vi sa, på Bjølsen hvor jeg vokste opp. Han er snytt ut av nesa sin far. Ja, altså, han er så lik, eller farfar, han er så lik gamle Billy Graham i måten han er på, innsikten han har i Guds ord og intensiteten i forkynnelsen. Sånn er det, vi gleder oss til dette. Og du som sitter og ser og hører på det her, vær oppmerksom på hva som skjer på internett, for vi trenger veldig mye mennesker til det her. Som skal hjelpe som veiledere, som skal hjelpes på det praktiske plan. Og da er det en hjemmeside, kanskje? Den kommer. Den er like rundt hjørnet, så etter påsken begynner det å skje noe. Ja. Og påsken er jo godt å ha nå, for vi har hatt et veldig kjør med opplegg og forhold på dette, for man tror at ja, det er bare å bestille en annonse hit og dit, og så ordner alt sammen seg. Men nei. Men det høres ut på det du forteller så langt, at arrangementene, at de er i gode hender. Det høres ut som det er et velsmurt maskineri som her trer i kraft. Og det er vel få som har sånne erfaringer med store kampanjer som nettopp Billy Graham-organisasjonen. Det er nok veldig få. Han har vært så lenge på markedet nå. Og organisasjonen er så profesjonelle og samtidig enkle. Altså det å sitte sammen med disse ledere, det er som å sitte sammen med, ja, sånn som med deg nå. Greie toner og forhold, og det er ikke noe sånn stor, større, størst system. Da jeg var oppe i Boen, det er jo mange hundre ansatte der oppe. Ja. Og likeledes på hovedkontoret i Charlotte, hvor de også har Billy Graham Library. Og der er det jo også en gate som er oppkalt etter Billy Graham. Jaha. Og det er jo veldig interessant å se hva som skjer. Og ikke minst den måten de er grepet av forkynnelsen om Jesus som frelser. Men et spørsmål som er naturlig å komme med da, Frank, det er jo dette. Altså det neste år da, så er det snakk om at dere leier Spektrum 3 dager. Og ja, altså er det mulig å samle og fylle en sånn arena liksom i dag? Har ikke tiden forandret seg fra 55 eller 78? Ja. Altså jeg pleier å si, når folk sier tiden har forandret seg, så sier jeg det er noe tull. Det er ikke tidene som forandret seg, det er vi som har forandret oss. Og når du blir presentert et sånt solid opplegg som Graham-systemet er, så blir nysgjerrigheten så vidt stor. Vi har jo, og vi vil ikke slippe ut det nå før påske, men vi har jo gjort avtaler med så mye interessante personer som det norske folk vil kjenne igjen, som blir engasjert med sang, musikk, med ulike ting og tang med hensyn til, og gjennom et helt år arbeide med disse tingene. Vi arbeider med enkeltpersoner, nøkkelpersoner, med hensyn til oppbyggingen av Will Graham sin kampanje. Men når det gjelder
Franklin Graham neste år, ja, så trekkes mer og mer de kristne organisasjonene inn i bildet. Mm. Og ja, og hvordan har responsen vært hos Kristen Norge da? Liksom, er de positive over hele linja? Det burde de jo være. Vi har jo som sagt ikke gått skriftlig ut til organisasjonen enda. Vi har hatt møter med både lutherske sentrale personer og frikirkelige sentrale personer. Og vi vet nøyaktig hvor landet ligger henne. Og vi har gjort visse forundersøkelser på grasroteplanet. Og det er en veldig lengsel og forventning til en slik kampanje, ja, både for i år og neste år. Ja. Så jeg bare tenker på sånn, den norske kirke. Har de syn for dette? Hvem mener du da vi skal henvise til? Nei, jeg tenker på biskoper, kirker. Ja, altså nå har vi planlagt et møte, og det er sendt ut brever også om det, så det blir bispemøte etter, ikke bispemøte for biskopene, men vi skal møte biskoper etter påske, ja vel, som det er lagt opp til, så vi ser frem til det der. Vi har møtt veldig sentrale lutherske, altså personer i lutherske miljøet. Mm. Ikke minst formannen som var i 1978-kampanjen til Billy Graham, Anfinn Skåheim, ja, og Gunnar Prestegård. Personer som ser helt klart det interessante med dette forholdet. Ja. Så vi har fått veldig bra tilbakemeldinger, og det gleder oss selvfølgelig. Mm. Ja, ja. Og da er det vel sånn at da er det viktig at kristenfolk ber for disse store arrangementene. Ja, jeg var på Grimrud gård for en 14 dagers tid siden, hvor det var da det kristne bønnenettverket var samlet. Aha. Både lutherske og frikirkelige. Og i efterhånd så har vi arbeidet litt sammen med ulike av disse kontaktpersonene. Mm. Og vi har funnet fram ca. 12 000 personer er nedslagsfeltet til disse. De har allerede blitt engasjert i større og mindre grad. Mm. Og vi har også en menighet som ikke er ukjente her på huset, som har helt siden desember i 14, hver tirsdag samlet 40 eller 70 mennesker og bedt for denne saken, ja, før jeg slapp den løs. Det er Sannhetens Ord Bibelsenter, som virkelig har stått på i bønn for dette her, og som nå er en del av, også selvfølgelig av dette bønnenettverket. Så de har holdt ut i bønn, ja, vært trofast så, i bønnen. Så et sånn, på å si, innside spørsmål kanskje, men det er jo, vi er litt nysgjerrige på å si, selvsagt så tror jeg jo at du og andre liksom har fått en stadfestelse fra Herren, at dere skulle gå for dette store arrangementet, men har du merket at Herren også har behag i dette? Hvis jeg satt meg ned nå, jeg sitter jo og begynte å fortelle hva vi har opplevd i det her, så ville veldig mange bli forundret. Det har jo skjedd en helt spesiell sak som har stadfestet en situasjon for oss, at bønnenettverket allerede har sett et enormt resultat. Jeg opplevde at et barnebarn av meg måtte opereres raskt, var døden nær, 7 år gammel. Jaha. Og vi satte i gang på Facebook en veldig kampanje for å be, for det sto om livet. Og resultatet var at det gikk relativt greit. Men så kjervet det seg til, og vi fikk beskjed at det var 30% sjans for at denne lille skatten kunne overleve operasjon nummer to. Oh. Bønnenettverket, som da nettopp var nøstet sammen om Billy Graham-saken, ble jo da også kontaktet, enkelte personer i det her. Mm. De spredte det rundt. Samtidig var jo Hans Mannegren, Europasjefen for Billy Graham-systemet i Norge. Og han grep med en gang telefonen da vi satt og snakket om dette på hotellet hvor han bodde. Så ringte han over til USA og vekte bønneringslederen for bønnenettverket til Billy Graham. Mm. Og det er jo 100 000 av mennesker spredt verden rundt. Mm. Og disse ba for gutten. Mm. Og operasjonen, den nummer to, gikk helt fantastisk bra. Mm. Og han kom så kvikt etterpå. Men at det var nær døden opplevelse, det forteller følgende historie.
Han vågnet etter operasjonen og ser da inn i øynene på sin far og mor som satt der. Så sier gutten på 7 år, pappa, mamma, da øynene mine var lukket, det var jo under operasjonen selvfølgelig, så jeg masse svarte store rotter. Jeg så en voldsom, store tykke slanger, og jeg så en stygg mann i svart. Og det var grusomt, pappa og mamma. Men jeg så noe mer. Jeg så deg, pappa og deg, mamma. Jeg så søskene mine og bestemor og bestefar. Han bruker det navnet på Margen og meg, selv om han er i Amerika, så sier han ikke grandpa og grandma. Mamma, han, det er bestemor og bestefar. Ja. Så jeg masse, masse mennesker. Og så så jeg Gud, og så jeg Jesus. Og da var jeg ikke redd. Altså, han hadde en nær døden opplevelse. Ja. Man kan si at en liten gutt, kan man diskutere hit og dit hva det der var, men helt klart var det en sterk opplevelse for han. Og da han våkna om morgenen derefter, så sier han, i natt så jeg ikke den kjelleren, og heller ikke det store mørke hølet som holdt på å sluke meg. Så jeg har sovet så godt, og jeg har bare sett Jesus. Ja, så. Og det har vært så utrolig masse mennesker på Facebook som har skrivet i likere når vi har lagt ut bilder og bedt om forbønn. Og legene sier at dette er et mirakel. Ja, da de opererte han første gangen, så var det assisterende lege også til stede, en kvinnelig. Hun måtte gå ut, hun klarte ikke det hun så. Og hun kastet opp ute og sier det i etterhånd. Det er det verste jeg har sett, og jeg har sett litt av hvert. Og jeg tenkte, her er det ikke mye muligheter for redning. Ja. Det var en kamp om sjelen til denne gutten og livet til denne gutten, men livet seira. Ja. Og derfor er det gått kolossalt raskt fremover. Så i går så kom hun hjem. Ingen skjønner noen ting. Men det er klart, når døden slipper sitt grep, og Jesus er alene på arenan, fordi seieren er vunnet, så må det skje en kraftig forandring i en kropp. Ja. Så det er helt ufattelig. Kona min, hun reiste over på mandagen som var til USA for å hjelpe dem. Så ble hun møtt på flyplassen i Charlotte av bønneringslederen til Billy Graham, pluss et par andre. Og sønnen min var jo der, da hadde guttungen våkna av... for at sønnen min hadde jo snakket med sønnen sin. Og sier så her at det var fint med oppdatering, sier Scott Holmqvist, som han heter. Vi sprer den informasjonen videre til det nettverket som vi allerede har, så de kan gi på enda mer. Og der har jeg sett det forholdet så tydelig, at når mange går sammen og ber, så ber vi frem en seier. Det gjelder også for nasjonen Norge i Graham-saken. Vi må gå inn for Gud i bønn på en helt spesiell måte, og be om en forandring i landet vårt, for landet vårt er i ferd med å ødelegge seg selv. Ja. Vi har den kristne kulturarven og det kristne livet, og begge tingene skal tas godt vare på, og det er det vi som på best måte kan gjøre. Ja, men da har du, det var veldig fint å få den historien om helbredelsen av dette barnebarnet. Så takk for det, og jeg er sikker på at det er noe som bare inspirerer deg til å stå på enda mer. Klart. Ja, men da går utfordringen til våre seere og til alt kristenfolket om å være med, slutte opp i bønn om disse møtene som skal være i år med altså barnebarn til Billy Graham, Will Graham, som skal være i disse 5 byene, og så neste år da med sønn til Billy Graham, Francis Graham. Franklin Graham, da i Spektrum. Det kristne fellesskapet i Norge har blitt mye mer fargerikt de siste årene. Jeg gleder meg virkelig over de mange innvandrermenighetene som har vokst frem i landet vårt. Dette er med på å berike Kristen-Norge. Samtidig er jeg veldig opptatt av at det blir et nærmere fellesskap mellom innvandrermenighetene og de vanlige norske menighetene. Jeg tror at begge miljøene trenger hverandre, og begge miljøene kan berike hverandre. Derfor er jeg så glad for det initiativet som TV Visjon Norge har tatt til å invitere alle innvandrermenigheter i Norge til fellesskap under den store konferansen som man skal holde i mai. Dette initiativet støtter jeg, og jeg ønsker dere lykke til med storarrangementet i Telenor Arena 3. til 5. mai.
Ja, da vi tilbake her i studio 1, og der så hadde vi da litt omtale av Maldonado-møtene, konferansen med Maldonado, som altså blir 3., 4. og 5. mai, Telenor Arena. Og da er det veldig viktig dette her, har vi forstått da, på grunn av eventuelle trafikale problemer. Når mye folk kommer sammen, så er det en sterk oppfordring om at du forhåndspåmelder deg da. Så da kan du altså sende inn sms til 2454, kodeordet er MALD, også navn og adresse. Og så koster det 100 kroner per person å melde seg på, og det blir bare trukket da fra mobilkontoen din. Eller så kan du ringe inn til Visjon Norge, du kan ringe inn i kveld, du kan ringe inn på dagtid 32 21 13 00. Og ja, jeg for min egen del ser veldig fram til at Maldonado kommer. Og nå når Frank Søgaard er her, så må jeg jo benytte anledningen også å høre med deg, Frank. Hva tenker du om at Maldonado kommer tilbake? Han var jo her i fjor. Jeg har jo hatt muligheten å betrakte det arbeidet han gjør i Florida. Jeg har jo vært i Florida og hørt meg litt rundt der når jeg var der nå sist i januar. Mm. Og det er jo klart han har bygd opp et veldig bra menighetsforhold der nede. Mm. Og vi har jo hørt han på TV-en, Visjon Norge. Ja. Jeg var også på Brunstad da han var der i fjor. Mm. Og jeg sa til Jan, da Jan ringte meg, da han selv landet i USA og jeg var på vei og skulle reise derfra, så ringte han også og fortalte han det her. Så sa jeg, Jan, sa jeg, det er bare en som er gal nok til å gjøre dette, og det er du. Ja. Men, sa jeg, den som intet våger, intet vinner. Mm. Og dette er jo sånn for Herren. Ja. Så jeg vet ikke om jeg er i Norge i de dagene på grunn av Graham-saken. Mm. Men det er jo soleklart. Er jeg i Norge, så er jeg på Telenor Arena. Mm. Ikke bare av nysgjerrighet, men også fordi det er veldig bra å markere en solidaritet med de nye nordmenn, med innvandrere som er spesielt innbudt. Mm. Og jeg forsto på Jan, sist jeg snakket med han om det, at det var utrolig mange nasjonaliteter og menigheter med ulike nasjonaliteter som hadde meldt seg på til å være på Telenor Arena. Ja, for det er vel sånn at den menigheten som du er pastor for i Møllergata, 40, er det det? Ja. Ja. Der er det også et innslag av innvandrere, er det ikke sånn? Ja, da, vi har mange ulike nasjonaliteter der. Mm. Og jeg har sagt at den menigheten som vil overleve i Oslo sentrum, må gjøre menigheten til en internasjonal menighet. Ja. Nettopp fordi det er 57% innvandrere i Oslo sentrum. Mm. Men i Oslo som sådan, unnskyld, det er 53, men i Oslo som sådan er det 27. Ja. Men i og med at det er så mange innvandrere i Oslo sentrum, så har vi kommet i god kontakt med mange av disse. Mm. Og flere har allerede sagt det med når de har kommet opp på kontoret, og vi har pratet om forskjellige ting, for jeg har heldigvis en god kontakt med mange. Mm. Og vi leier jo ut til 5 andre innvandrermenigheter oppover i våre lokaliteter oppover etasjen. Ja vel. Så vi har jo veldig god kontakt, sånn sett. Ja. Og jeg har sagt at der skal dere være på Telenor Arena, og de sier du er for sent ute, vi har allerede meldt oss på. Ja vel, så bra. Så det er interessant. Ja, ja, ja. Og det som jeg har sagt da, det er flere ting som kan sies om Maldonado og sånn, og skal ikke liksom analysere han til bunns, men det som gjorde inntrykk på meg, det er jo sånn, Frank, at vi ser jo at det skjer helbredelse på å si nå da, i våre menigheter. Vi skulle gjerne sett at det skjedde mer, men det som var litt spesielt, opplevde jeg, var egentlig da totaliteten, altså det store antallet som ble møtt av Gud, og som ble helbredet, som ble satt fri for ulike ting. Det var noe, kanskje det som gjorde aller mest inntrykk på meg. Alle rapportene vi har fått tilbake, og mennesker som ble velsignet og som ble... Ja, altså det er jo klart når du ser den situasjonen som er i Norge i dag, og dette med hva som skal skje på Telenor Arena, så må vi være veldig forsiktige, for det er dessverre en del mennesker som løper etter helbredelsen. Mm.
De løper ikke etter forkynnelsen som utløser helbredelse. Ja. Og Jesus sa, og Bibelen sier klart og tydelig, disse tegn skal følge dem som tror. Mm. Altså det er noen som skal følge etter oss. Da jeg hørte om Maldonado, så hadde han en klar Kristusforkynnelse. Og det er utløsningsfaktoren for å oppleve den velsignelsen ifra Herren. Mm. Selvfølgelig, Gud lar det regne over rettferdig og urettferdig, står det. Men det er jo soleklart at først søk Jesus. Mm. Ja. Og ikke søk han for helbredelsen alene. Det er veldig det, sant. Jeg har møtt mennesker som har gjort det, som er ufrelste og som har opplevd helbredelse, og så funnet troen. Mm. Men det er veldig viktig at vi setter tingene i riktig rekkefølge. Ja, og jeg var jo på Maldonado-konferansen nå i USA, ja. Og da hadde han en preken der, hvor han fikk veldig klart fram hvor helt avgjørende det er for en troende å ha denne intime relasjonen med Jesus Kristus. Ja. Gjennom ordet, gjennom bønn, ved å være på møter. Og på å si, ikke være aktiv på alle mulige måter, drive med det ene, med det andre. Det som er det helt avgjørende er da denne nærheten, denne intimiteten som du har med Gud i hverdagen. Jeg har nå 3 onsdager på rad i menigheten i Oslo hatt en spesiell serie, Bibeltimer. Den første var «Er Jesus et eventyr?» Den neste var «Er Jesu gjenkomst et eventyr?» Og den siste som jeg hadde nå onsdag, er apostlenes gjerninger et eventyr? Og da bygde jeg plattform fra Gamle Testamentet som la grunnlaget for at Jesus oppfylte profetordet. Mm. Og det han gjorde i Nazaret når han leste opp teksta og tjenesten sin. Ja. Og la plattformen videre for apostlene. Og Peter sier det så soleklart i sitt brev, det første brevet, så var det ikke kløktig utenkte eventyr vi fulgte når vi kunngjorde dere og så videre. Og han fulgte altså noe, og du ser da linjen på Guds godhet, både til helbredelse og fred med Gud i Gamle Testamentet, for du finner Kristus veldig sterkt i Gamle Testamentet, og Jesu virksomhet i evangeliene, og apostlenes gjerninger. Det var en som sa det at, liten gutt sa det slik, apostlenes gjerninger skjønner jeg ikke, for jeg vil gjerne si at det er apostlenes gjerninger. Altså, ja. Jeg tror vi må være oppmerksom på en veldig klar tale om hva Bibelen sier. En kom til meg og sa, hvordan går det i menigheten din? Går det bra? Ja, så hvis jeg sammenligner med andre menigheter, så går det kjempebra. Men hvis jeg sammenligner meg med apostlenes gjerninger, så er det katastrofe. Og det er dessverre den situasjonen som er i Norge i dag. Derfor trenger vi for eksempel nå påskens budskap veldig klart og tydelig. Ja, hva tenkte jeg vi ville avslutningsvis spørre deg, Frank? Hva er det mest betydningsfulle for deg med påsken, eller hva er det som er på en måte et hovedanliggende for deg? Altså tidligere, før min tid i menigheten, så begrenset de det til ett påskemøte, nemlig første påskedag. Vi har de senere årene tatt selvfølgelig møte både skjærtorsdagen, langfredagen og første dagen. Første dagen er min prekedag, først og fremst, og sånn, for jeg elsker å forkynne om Jesu oppstandelse. Ja. Vi har fine forkynnere i menigheten, slik at vi har fordelt oppgavene litt. Det sørgelige er at de kristne er blitt veldig late, slik at de skal puste ut i påsken. Jeg elsker påsken og påskens budskap, men jeg ser de kristne, hva de driver med i påsken, så er det nesten sånn at de har lyst til å skrote hele påsken. For påsken betyr ikke noe for veldig mange kristne. Det er bare om å rømme byene og glemme menighetene. Og derfor så trenger vi en vekkelse så vi kan forstå frelsens budskap, som var fullkommengjort i dette at Jesus sto opp fra de døde. Ja. Og det er trist å se, ja, men vi er så slitne, vi må av gårde. Altså, det der er blitt altså en sånn folkesykdom og sånn folkesjargong, at de sier vi er slitne, så vi må hvile. Men altså, man er ikke mer slitne enn man vil være, og du greier den høyden, og så greier du den høyden. Ja. Og jeg synes det er trist for alle de som er igjen i Oslo, å se hvordan folk, de bare forsvinner. De kan ta seg ferie ellers i året og reise hvor de vil, men jeg synes påskehøytiden er så spesiell for oss kristne
at jeg mener det er selvfølgelig at vi går til Guds hus. Mm. Ja, da får det være siste ord. Hjertelig takk, Frank Søgaard. Bare hyggelig, bare hyggelig. Ja, og på å si god påske til deg og din familie, og Guds velsignelse i alt ditt arbeid for denne store Graham-aksjonen, som altså er i år, i juni, med barnebarnet til Billy Graham, og så da med Franklin neste år i Spektrum. Så du får bare komme tilbake ved anledning og melde hvordan det går. Det skal gå bra. Ja. Takk skal du ha. For jeg var sulten, og dere ga meg mat. Jeg var tørst, og dere ga meg å drikke. Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Ja, men da er vi klare her i studio 1 igjen. Og nå så har jeg fått med meg bibelskolerektor Arne Pedersen. Hjertelig velkommen her, Arne. Takk for det, Geir. Ja, og det er jo sånn da at Arne er rektor på bibelskolen, og jeg hadde 6,5 fine år hvor jeg selv satt i rektorstolen. Og ja, det var herlige år det, og det har gledet meg da. Det at det var du, Arne, som tok over, og på å si jeg har kunnet bare slappe av og glede meg over hvor fint det tydeligvis går. Tusen takk. Ja, så ja, hvordan er det med bibelskolen nå, de har påskeferie? Ja, men en del av studentene er og bor, eller er på skolen fortsatt nå i påsken også. Noen har reist hjem. Ja. Så da avslutter vi jo dette bibelskoleåret i slutten av mai med skoletur til Warszawa. Til Warszawa, ja. Ja vel. Og det er en 23 studenter denne våren. Og det er et flott kull. Og vi ser dem er begeistret, og de er lærerne med. Ja, ja. Ja. Ja, ja da, for det er litt sånn forskjell mellom deg og meg. Ja, du har mer undervisning selv på bibelskolen, og ja, du kjenner at det var riktig for deg. Ja, i hvert fall så kjenner jeg at det er godt å være på minst en dag i uka, eller ikke minst da, men en dag i uka. Mm. Det er ikke alltid det går, for vi får jo gjester på besøk her, og, ja. Men jeg har jo emner som jeg prøver å følge opp. Mm. Det er godt med den kontakten også. Akkurat som når man var pastor, så var det kontakt med menigheten gjennom forkynnelsen, som selvfølgelig også var veldig viktig, mm. tillegg til det personlige. Ja, ja. Mm. Ja, og ja, hva tenker du da om neste bibelskolen og neste år? Ja, det er slik at vi har jo allerede fått søknader, de kommer inn. Mm. Og jeg snakket med to i dag som har sendt via nettsiden vår, så den blir sikkert lagt ut nå. Mm. Og da kan jo den som kjenner og har lyst til å virkelig ta et år, gå inn på nettsiden vår, hjemmesiden vår, og hente ned kortversjonen på søknad, eller be om søknad tilsendt, og så vil de det. Ja. Og når det gjelder det vi har fokus på, Geir, så vet jo du det like godt som meg, men teori og praksis går hånd i hånd. Mm. Undervisning på formiddagene, ja. Praksis på ettermiddagen og kveld. Mm. I kveld sitter det studenter fra callsenteret her, tar imot telefoner. Ja, veldig bra. Og de opplever det som en velsignelse. Mm. Det er jo andre oppgaver. De som bor på skolen, de blir jo engasjert inn i Visjonskirken. Mm. Og de som er på skolen i påske nå, de blir jo med i Visjonskirken i morgen. Det er Palmesøndag. Gudstjeneste her hver søndag. Ja. Dette vet du godt, du er en av pastorene. Men, så det er veldig bra med menigheten også. Mm. Så de kan komme inn i oppgaver og tjenester. Ja.
Og så det flott også da at de også får del I større møter og konferanser som vi har, sånn som, som nå vi skal ha med Maldonado da. Helt klart, det, de spent, og de skal jo være med og ta sitt ansvar, oppgaver. Mm. Og også her på TV-stasjonen får vi jo stadig også besøk, og da prøver vi å legge til rette at de også underviser og med på Bibelskolen. Mm. Ved siden av oss andre som fast stab, og det Jan Hanvold, Rudi Vara og meg da, ja. Som underviser fast. Mm. Og sånn det. Mm. Ja, veldig bra. Så da må du bare benytte anledningen og sende en søknad til Bibelskolen hvis du kjenner det at det det napper. Og det å sette av et år, ni skolemåneder som det det kan være helt avgjørende for ditt liv og din videre vandring med Herren og for eventuelt en tjeneste da, I Guds rike. Og på hjemmesiden, Geir, der får du med også mer innføring I hvilke fagområder vi inne på og underviser ut fra. Mm. Og vi har jo da en ordlyd. En skole for deg som vil noe, uansett alder. Ja. Ja. Amen. Mm. Ja. Ja, så da håper vi det at det fylles opp med elever også for neste skoleår. Men nå det påske da, Arne, og da skjer det noe på gjestegården. Ja, hvis det skulle være slik at det en del rundt I området her som synes det blir for lite møter I menigheten de tilhører, så kan de komme til gjestegården. Mm. For der starter vi på torsdag kveld, skjærtorsdag da. Ja. Og to møter på langfredag og påskeaften kveld og første påskedag formiddag. Da det møter klokken 18 og 11. Og de som først og fremst skal være med å synge, eller tale og synge, det Hjalmar og Randi Johansen. Ja. Foruten at også jeg skal være med å dele Guds ord. Og vi får flere sanger og musikere som blir med. Mm. Og det fullt hus på gjestegården. Det boka fullt. Ja vel. Av gjester som kommer fra forskjellige steder. Men vil det si at det det mulig å få plass noe annet sted? Vi kan ringe opp til gjestegården og snakke med Miriam Lindseth. Det kan være mulig at det et rom. Det noe som heter Holt pensjonat, ja, ikke det? Ja, det vil vi tro mulig. Ja. Vi kan ringe gjestegården for å sjekke det ut. Mm. Men, ja. Så vi tror på en herlig påskefest fra skjærtorsdag kveld til første påskedag formiddag. Ja. Ja. Mm. Ja, dette med påske, og du jo... du har vært pastor stor del av din tjeneste. Og ja, hva tenker du innenfor påsken? Ja, kanskje vi sier det, Arne, at det egentlig den største kristne feiring eller festen det. Og pinse jo bare en naturlig følge av det som skjedde i påsken. Mm. Så ja, du en påskepredikant, Arne, eller? Det jo klart, det jo det mest sentrale budskapet vi har fått å forkynne. Mm. Når vi tenker på Paulus også sier, jeg vil ikke vite noe annet iblant dere enn Jesus Kristus og han korsfestet. Ja. Det mange temaer vi kan gå inn på I Guds ord, Geir, og det kan være interessant. Men må Gud hjelpe oss så vi holder fokuset, og det må jo være evangeliet. Mm. Og protoevangeliet, det har vi jo gjennom Jesus selv I Lukas, hvor han da proklamerer, ikke sant, der I tempelet, Herrens ånd over meg. Mm. Han har salvet meg til å forkynne evangeliet for de fattige og de sønderknuste. Ja. Så det må vi virkelig be den hellige ånden å hjelpe oss I forhold til. Mm. For Jesus, han den mest sentrale I universet. Ja. Og han den mest sentrale I Bibelen. Det han det gamle testamentet peker fram imot. Mm. Og det han det nye testamentet har åpenbart. Ja. Ja. Og det vel sånn, Arne, at jeg bare tenker på, det var en vekkelse som skjedde I Balestrand, der jeg var sogneprest, som skjedde da på, ja, var det på 30-tallet da.
I alle fall så var det en misjonær som kom hjem, og så begynte han en møteserie. Og det som han da tok for seg var spesielt dette med Jesu lidelse og Jesu død, dette med forsoningen. Ja. Og da ble det egentlig en liten vekkelse som skjedde der, ble jeg fortalt. Ja. Og sånn har det vel vært mange ganger at nettopp når du forkynner det sentrale om Jesu lidelse, Jesu død, om hans offer, den pris han betalte for å kjøpe oss syndere tilbake til Gud, det er der du virkelig møter evangeliets innerste nerve. Helt klart. Evangeliet, det er jo noe som skal hjelpe mennesker videre i livet. For den det har gått i stykker for. Og som opplever at det ikke er håp. Mm. Og vi vet slagord for evangeliesenteret. Ennå er det håp. Ja. Og er det noe et sted hvor evangelieforkynnelsen er sentral, så er det nettopp på evangeliesenteret. Ja. Men det er jo ikke bare de utslåtte som trenger evangeliet. Det gjør vi alle. Ja. Og så er det jo da det fantastiske med påskedagens budskap, ikke sant? Hvor også dødens makt ble brutt. Og det er jo en som har sagt det, at egentlig hele Guds ord er et eneste stort motord imot døden. Det er livet som seirer, og det skal vi feire også nå denne påsken. Men Arne, det har kommet inn mange bønnebegjær også i kveld. Ja, jeg har sittet i kveld og gått igjennom iPaden her, Geir. Mm. Og du kommer stadig inn, og jeg har lest igjennom dem. Det er umulig å lese igjennom alt dette her i kveld. De har tatt imot bønnebegjær på Kålsenteret. Det er flere takksigelser. Mm. Her på iPaden så er det en takksigelse som går på et kunnskapsord fra Jan Hanvold i begynnelsen av denne uka, hvor vedkommende opplevde helbredelse. Det er også kommet et takkeevne fra en kveld tidligere, da Kjell Haltorp var her, som også helbredet i øret. Det var også et kunnskapsord. Tror du det var den kvelden jeg var programleder? Det var veldig sterkt. Og så er det takkeemne fra Bergen her. En mann takker forbønn, for forbønn gjennomgikk operasjon på mandag. Alt har gått fint. Og her også en til da. Bønnesvar. Mann som har blitt helbredet fra kul i høyre bryst etter forbønn. Så Gud er mektig, vet du. Han helbreder. Halleluja. Og så er det alle disse bønnebegjærene da. Så var det noen til der, Arne. Så kom det noen nå. Ja. Så vil du lede oss i bønn for alle disse arene. Og så er du med, vet du, der du sitter, der du er hjemme, og løfter disse sammen med oss. Herre, vi priser deg for alle disse som har ringt inn, Jesus. Alle disse som har sendt inn gjennom SMS, Herre. Takk at du har registrert hver eneste en av dem. Du ser bønn om helbredelse, om gjenopprettelse, om frelse for barn, og økonomiske problemer og utfordringer. Herre Jesus, fra nord til syd, fra øst til vest, ja, fra hele Skandinavia, Herre, takk at du er mektig. Nå bare ber vi om at du griper inn og gjør ditt verk, går inn i hvert tilfelle her, la de få kjenne din kraft, ja, din oppstandelseskraft, Herre. Gå gjennom dem. Det bare priser vi deg for. Og er det noen som vil bli frelst i kveld, så kan de si ja til det nå. Amen. Amen, amen. Ja, hjertelig takk til deg, Arne. Riktig god påske til deg. Jeg håper det blir en skikkelig påskefest også på gjestegården. Og med det så runder vi av her da ifra Studio 1. Takk for oss. God påske får jeg si til hver og en av dere.